Da vi klare til ny sending her på TV Visjon Norge, og det en glede for meg da å få ønske deg hjertelig velkommen som seer. Og da det sånn at vi gleder oss over våren som vi har ment har vært i anmarsj, men så har det vært litt sånn tilbakeslag nå da med et par kalde dager. Men i alle fall så tror vi liksom på våren. Og ja, vi var innom det her forleden kveld også, så vi holder fast på det. Og ja, det var vel, var det i går kveld faktisk, ja, så kom min kone tilbake. Da hadde hun vært og plukket den første blåveisen. Hun har et sånt blåveissted, så nå står de hjemme også og roper at nå er det snart vår. Ja, og sånn er det med mange av oss, ikke sant? Vi gleder oss over disse vårtegnene. Men for de som har fått åpnet sine øyne og fått se det som korset betyr, så betyr det en død over det gamle, og det betyr et liv i Jesus Kristus. Takk og lov og pris. Vi får så lyst til å se at de som ligger nede i fortelling får lov til å reise seg og får lov til å få styrke og får lov til å gjøre noe helt annet og ikke leve i undertrykkelse, men å leve i seier og glede og fred. Halleluja! Ja, da kan jeg ønske hjertelig velkommen her til studio. Og her så sitter jeg da sammen med Trond Eriksen, leder for Evangeliesenteret. Hjertelig velkommen, Trond Eriksen. Takk skal du ha, Geir. Ja, og her så fikk vi hilse på deg da fra et møte, jeg vet ikke akkurat hvor. På landstenet så det som. Fra Østerbo. Ja. Ja, ja. Så det var altså Trond Eriksen i aksjon da, på stevnet på Østerbo. Ja, og ja, du er på si rundt forbi og taler rett som det er. Jeg synes jeg registrerer det at brukes en hel del som taler. Ja da, vi har en stor møtevirksomhet i Evangeliesenteret, og vi har jo både internt og eksternt, ifølge møtekoordinator Thomasen, ca. 1000 møter i året. Så det er mange grupper og mange forkynnere og mange som drar ut på møter. Nå i helgen så var det en gruppe som var inne i Strandebarm i Hardanger, og vi var oppe på Gran på Hadeland i helgen. Og så det er forskjellige grupper som er ute på samme tid, og da blir det fort en del møter. Ja, ja, og det er jo sånn da at vi har et veldig godt samarbeid med Evangeliesenteret, og det er jo sånn da at dere sender her hos oss. Og ja, det har vært mange år det, Trond, at dere har sendt på vår plattform. Ja, det ble jo slik at NRK 2 som vi sendte på, den gikk jo ut, og så har det vært på forskjellige andre type muligheter for sendeplattformer. Men Visjon Norge har vi jo nå hatt sendetid ganske mange år, som du sier. Jeg tør ikke å si hvor mange, for det kjenner jeg ikke helt ut. Men vi er veldig glad da, at vi som produksjonsselskap, altså vi ønsker å formidle vårt arbeid til seerne. Vi ønsker å fortelle hva vi gjør for å hjelpe mennesker som sliter med rus. Og det er klart at denne muligheten ved å sende våre programmer på TV Visjon Norge og nå så mange mennesker som denne kanalen når, det er viktig for oss. Og vi er glad for at det er plass og rom, at vi kan ha det sånn at vi kan få lov til å sende vår informasjon og våre programmer og våre vitnesbyrd og det som vi har å komme med gjennom denne TV-ruta. Ja. Ja, det er jo sånn at nå i morgen så har vi bursdag, da har vi holdt på i 12 år, og det var her forrige dagen, så talte Jan Hanvold, eller minnet om det, at når Visjon Norge startet opp, så talte Gud til han om at han kunne ikke finansiere denne kanalen
på vanlig måte, ved liksom bare å på å si selge reklametid og sånn, og drive på vanlig kommersiell måte. Men han måtte så. Og da ble han minnet om at han måtte så inn i Ludvig Carlsen og Evangeliesenteret. Og Jan forteller det at han bare reiste inn til Ludvig Carlsen og på å si banka på, og tilbød da sending på Visjon Norge. Og det har vi har hatt på å si et godt arbeidsfellesskap i disse årene. Og etter hvert så har vi vel liksom kanskje fredag spesielt Evangeliesenteret, hvis vi da har andre sendinger som kolliderer med sendetiden deres. Så det var vel en periode at vi kanskje da var litt mye borte og rotet bort i sendetiden deres. Men jeg tror det har blitt bedre. Det kan kanskje nå du... har vi fått, vi sender jo klokka 11 på formiddagen, og klokka 6 på kvelden der, 11 og 6 hver dag, 7 dager i uka. Så det er blitt greit for oss, sånn som det fungerer nå. Og så har vi jo fått et samarbeid mellom oss og Visjon Norge hva gjelder landstevne, som vi hadde første gangen i fjor. Og da jeg var her sist, så snakket Jan også om at det får vi se om vi får til på nytt igjen til sommeren. Så det er i hvert fall i den retningen vi forsøker å gå med det. Da. For det er klart at det er et stort stevne, og det krever mye ressurser. Og når vi kan få lov til å gjøre en samsending der og jobbe sammen, så gjør vi jo det. Men i alle fall den delen av Evangeliesenterets arbeid, det som har med TV å gjøre, det er sikkert viktig for dere. Ja, altså det er viktig for oss å ha et vindu ut og vise det som vi holder på med. Alle de menneskene som får hjelp, alle de familiene som banker på døra med sine sønner og døtre og med vanskelige og utfordrende hverdagslige situasjoner som man får da når noen sliter med russ. Det er godt å kunne formidle evangeliet, og det er godt å kunne formidle mulighetene til et nytt og til et helt annet og bedre liv enn å være bundet av rus og i lenker og bånd og få Jesus i hjertet og få oppleve at det finnes en frihet som er sterkere enn disse båndene i denne rusen. Og vi vet at det er veldig mange seere som er veldig takknemlige for at dere får ut av disse sterke vitnesbyrdene da. Og så er dere jo kjent for denne herlige musikken da. Det er jo liksom et varemerke med Evangeliesenteret. Ja da, vi er jo en gjeng med gladsangere. Det er vi jo, absolutt. Og vi har jo ikke minst Jostein, som vel har vært en som har vært lengst som sangleder, og vi har fått andre også. Nå er vi også Ole Petter, som er en yngre kar, som også har en del andre ting på repertoaret, så vi synger fremdeles de gode gamle gladsangene til Åge Samuelsen, og vi synger også litt nyere Hillsong og litt andre ting, så vi kjører varmt med vitnesbyrd, og vi kjører på med gladsang. Ja, og vi var inne om dette med landsstevne da, og det er vel noe som dere nesten jobber med hele året, selv om det er en stund til? Ja, programmet det er mer eller mindre klart det nå, så nå er det ikke lenge før det ligger informasjon ute på hva som skjer på landstevnet og hvem som kommer dit. Så det er i uke 30, og den ligger fast hvert eneste år i uke 30. Ja. Det er som regel siste fellesferieuka, og da kommer det venner fra hele landet til Østerbo, som ligger nede ved Halden, og alle hoteller og moteller og holdt jeg på å si gjestgiverier er fulle av mennesker som har boket seg inn og som skal på stevne på Østerbo, og campingen er full, og så det er masse mennesker, det er flere tusen mennesker gjennom uka. Ja, og da klarer dere å samle omtrent like mange hver sommer, eller går det litt tilbake, eller øker det, eller hvordan er det? Nei, altså vi har en ganske jevn strøm av mennesker, og vi har ikke hatt noe særlig redaksjon vi. Vi har holdt høyt, så det er jo en... Hallen tar jo 3000 mennesker,
Så vi har nok en, gjennom uka så har vi nok en 4-5 tusen innom. For det skifter jo litt på, noen kommer tidlig i uka, andre kommer mot slutten av uka. Og nå kjører vi også fra søndag kveld til søndag formiddag, så vi kjører det på den måten da, en ukes tid der. Og da er det, dere pleier ofte å ha et spesielt trekkplass der, hadde dere det i... På si år også, går det an å røpe, eller er det... Ja da, vi kan godt si litt om, vi har jo noen ifra... Vi har, bruker jo noen svensker, så vi får jo selvfølgelig Johannes Amritzer, som er fast hvert eneste år. Han kommer mot i siste helgen der. Ja. Og så får vi jo Carl Gustav Severin, som kommer helt i åpningen, på åpningsmøtet de to første dagene. Og så får vi også Dennis Greenwich fra England. Han kommer sånn cirka midt i uka. Ja, da er du hjertelig velkommen tilbake hit. Og jeg sitter her og snakker med Trond Eriksen, med, som er leder for Evangeliesenteret i Norge. Og det er jo sånn da at det har vært et herlig samarbeid mellom Visjon Norge og Evangeliesenteret da nesten helt fra starten av, tilbake i 2003. Og vi på Visjon Norge, vi er veldig takknemlige for vår del for dette samarbeidet. Og ja, Trond Eriksen, vi var innom dette med landstevne på Østerbo og dette med talere og sånn, og jeg vet ikke om det enda var noen talere som du ville nevne der. Ja, nå nevnte vi jo Carl Gustav Severin og Dennis Greenwich og Johannes Amritzer. Ja. Og så har vi jo våre egne forkynnere fra Evangeliesenteret som vi blir oppfordret til å bruke, for de er skikkelig inspirerte og flotte forkynnere vi har i egne rekker. Og så har vi også med oss Jørn Strand, da. Han må vi ha med. Ja, han er liksom fast innslag, han er det sånn? Han er veldig mindre fast, akkurat sånn som Johannes. Så får vi jo Frank Erlandsen fra Betel Trondheim også, som har vært innom tidligere, en herlig pinsepastor. Og så blir det en konsert i år på lørdagskvelden, og da får vi en bergenser på besøk. Rune Larsen kommer til oss. Sier du det, ja. Ja. Han er vi jo veldig glad i, fordi at han står jo for et avholdsstandpunkt. Ja, han er veldig klar og, der. Han er veldig klar på det og gjør det på en veldig fin måte. Og er et godt eksempel. Og så er han jo flink til å synge og har mye sanger på repertoaret, og vi gleder oss stort at Rune Larsen skal komme og gjeste oss på landstevnet, så da må mange komme og være med på konsert på lørdag kveld. Ja. Hvordan er det med å melde folk seg på forhånd til landstevnet, eller hvordan er det? Ja, de må jo passe på nå og få boket seg inn på de ulike hoteller og moteller og campinger og hytter, fordi at her fylles det veldig fort opp. Når det gjelder campingen vår og campingvogner og telt og sånn, så kommer man jo bare sånn til plassen, og stort sett så klarer vi å få på plass de som ønsker å komme der. Og Reidar Thommesen, som da sitter og tar imot telefonene, han gir da opplysning til hvor man kan ringe for å få overnattingssteder. Så vi har jo litt begrenset plass med rom inne på området, men det er jo veldig mange som da ligger i nærheten av Østerbo, nede i Halden og mot Sarpsborg-området. Ja. På å si, pleier du å ha noe tema liksom for konferansen, eller det... Ja, så vi har en kjempeoverskrift som vi holder på med, det er NR Håp, og det er... Den ligger der hele veien, hele året, og også under landstevnet. Ja, så det er fantastisk å være vitne til hva Gud gjør, og selv om vi har gitt opp mennesker, så har ikke Gud gjort det mange ganger. Nei, absolutt ikke. Så det er dere viser at det er på å si håp for alle. Absolutt alle. Når vi var på møte på Gran i helgen, så var det en som vitnet der, og han kom i en meget dårlig forfatning inn til Oslo, og så veldig mørkt på livet, og han hadde nesten ikke klær, og de klær han hadde, de var
opprevet, og de var skittne og møkket, og i det hele tatt så var han i en dårlig forfatning. Og på det tidspunktet så hadde vi teltmøter på Plata i Oslo, som det heter, rundt sentralbasestasjon. Og da var det noen av våre som inviterte han til teltet. Og der fikk han oppleve noe han aldri hadde vært i nærheten av før. Det var en Guds kjærlighet i Jesus Kristus som ble formidlet der, og han kjente det, og han tok imot det og kom inn på inntaket. Og nå har han vært på evangeliesenteret over lang tid og er en skikkelig ressurs og en ordentlig god gutt og synger og spiller for Jesus. Og, så han har fått et helt nytt liv ifra rennestein og oppreist med Kristus. Ja. Halleluja. Ja. Ja, når det gjelder evangeliesenterets arbeid, på å si, jeg er vel sånn alminnelig opplyst, men hva er det sånn at dere har flyttet hovedkontoret nå? Det gjorde vi i fjor. Ja, vel. Så vi flyttet ned til Østfold, ned til Moss, i Klostergata i Moss. Der kjøpte vi en eiendom bestående av tre tomter og et stort, langt bygg. Og vi nå har kontor i andre etasje, og så er vi i ferd med å ferdigstille nå en kontaktkafé i første. Og så har vi en bruktbutikk som drives av en venneforening til Evangeliesenteret, som har vært i gang siden september i høst. Og der er det mange mennesker innom, og de kommer med fine, flotte møbler, og vi selger møbler, og alt er gjort på frivillighet, og alt av det de får inn, det går til Evangeliesenteret og til vårt arbeid. Så vi er jo fullstendig avhengige av frivillige gaver, og blir jo det i større og større grad, da. Det må man jo bare si. Ja. Så hva var beveggrunnen til at dere tok akkurat det grepet og flyttet over kontoret? Vi har jo de to største senterne våre liggende i Østfold. Varna, som ligger rett ut forbi Moss, hvor Bibelskolen er, og så har vi jo da Østerbo med senteret der og den videregående skolen, så da ligger vi tett på de to store stedene, samtidig som at vi hadde en eldre bygningsmasse i Oslo som krevde veldig mye. Ja, vel. Og da fant vi ut at det var bedre å avvikle der og ta tak i noe nytt et annet sted med rimeligere midler og få bygd opp det på en skikkelig måte med en gang. Ja, men på å si dere har noe i Oslo også, fortsatt? Ja, vi er jo der inne. Der har vi tre virksomheter. Vi har først og fremst kontaktsenteret vårt i gamle Berua-lokalet i Osterhausgata. Krysset Storgata, Osterhausgata. Der serverer vi jo da middag. Og det serveres mellom 500 og 600 middager hver dag til rusavhengige, til tiggere, til EØS-borgere som kommer hit til landet for å søke arbeid, men som blir gående gatelangs i nød. Så der sorterer vi ikke ved døra. Der får alle lov til å slippe inn, samme hvor de kommer fra, og hva de tror på eller ikke tror på. Så får de en håndsrekning og hjelp og omsorg der. Men vi er jo primært i kontakt med rusavhengige. Det er jo de vi ønsker først og fremst nå, men alle får mat, og alle får muligheter der. Og så har vi i avtalen med Oslo kommune noe som vi kaller for ES Bolig, det vil si det er et hospits, hvor de som er bostedsløse får lov til å bo over en viss tid. Og under der igjen, i Nordre gate, så har vi bruktbutikk der også. Og der selges det mye flotte ting, og der må folk stikke innom i Nordre gate på Grünerløkka, bort til han Gunnar og se hva han har for noe der. Så han selger også mye bra. Ja, det er virkelig et mangfoldig arbeid. Men nå tenkte jeg på, du nevnte for meg i sted at du har vært ute på en reise til USA. Så det hørtes spennende ut. Kan du fortelle hvilken reise du var på? Ja, Anita og jeg fikk reise sammen med meg og Knut Labrotten, som da er bestyrerparet på Varna Evangeliesenter, til Syd-California. Og det var jo en lang flyreise, men det gikk veldig greit. Og der ble vi mottatt av Rutt og Ole Jonny Larring, som bor der borte.
som sikkert mange kjenner fra vårt landstevne, hvor de og synger og deltar. Mm. Og de guidet oss rundt i Syd-Kalifornia i 12 dager, hvor vi da besøkte en virksomhet som heter Teen Challenge. Ja, hva er det for noe? Ja, jeg vet ikke om man husker denne boka med Nicky Cruz med kors og springkniven og David Wilkerson. Så det jo et David Wilkerson fundamentert arbeid. Og Teen Challenge i Syd-Kalifornia er den største aktiviteten og er det største regionsområdet da for Teen Challenge. Ja. Så vi var helt nede ved Mexico-grensen i San Diego og kikket på inntaket deres der. Mm. Og traff jo herlige medarbeidere og virkelig motiverte beboere. De kalte de for studenter der nede da, for så fort de hadde kommet seg etter en dag og to, så var det på skolebenken og inne i programmet. Mm. Og da skulle de være der i 3 måneder, og så ble de da uteksaminert, og så kunne de komme til et annet sted som heter Riverside i nærheten av Los Angeles, hvor Teen Challenge Syd-Kalifornia hadde sitt hovedkontor, og hvor det også var rehabilitering for menn. Da. Så de skilte veldig på kvinner og menn i rehabilitering der nede. Og så besøkte vi også en del som heter Southgate i Los Angeles, hvor de hadde bibelskolen. Så når man da hadde gått gjennom 12-måneders program, så kunne man søke bibelskole og komme dit. Yeah. Og da var det 4 forskjellige retninger å gå innen menighetsarbeid og misjon og sosialt arbeid og sånne ting. Så det var kjempeinteressant å se hva de gjorde der nede. Mm. Og det som er spesielt er jo at de har overhovedet ingen kommunal eller statlig støtte til sine virksomheter, så alt går jo på frivillige gaver og fundraising og slike ting. Så det er utrolig å se hva de får til med disse gitte midlene der nede. Ja, vi skal høre mer fra den USA-turen, men nå har vi et innslag med visjonens frukter. Du må jo skape noe. Du kan ikke bare sitte og prate. Du må bruke liksom kristendommen til å jobbe litt fysisk ved siden av. Og da er nødhjelp av det rette forum. For da når det så mye folk ute i Europa og verden. Vi sender jo til Afrika også, som vi vet får hjelp. Altså når du går i Estland i 15-17 kuldegrader og jeg har tatt med og sendt klær nedover, og så møter du de klærne på gata en vinterdag det er kaldt. Det gjør noe med deg. I hvert fall så har jeg gjort det med meg. Jeg heter Gunnar Borgersen, og jeg er født i 43. I 69 da var jeg utsatt for en alvorlig arbeidsulykke. Jeg skulle jo ikke sitte her. Og da sa svigerfar det at jeg var prest. Gunnar, sånn, du bør ikke være redd for noe, du. For du blir holdt hånda over. Visjon Norge aventerte etter en sprek pensjonist til nødhjelp. Jeg visste ikke hva det var for noe. Så ringte jeg på det telefonnummeret, og da fikk jeg prate med en som heter Jon Egil Stavik. Og sånn, og det var i 2000. Og jeg hadde tenkt, jeg kan jo jobbe der et års tid, og så se hvordan det er, og nå jeg er her enda. Det er litt godt å komme på jobben om morgenen. Det gjør litt med deg, for du vet at det du gjør, det kommer dem som ikke har noe til nytte. Jeg husker en tur jeg var til Vasa-fabrikken på Hamar, for der hentet vi mye mat. Og en tur jeg var dit opp, da skulle Anatoli Plusko i Estland ha sånn barnecamp. Og da var jeg der og hentet fullt lass med mat som skulle dit. Og da ble jeg stoppet hjem igjen av biltilsynet. Og da kom og så hadde med seg svær blokk og begynte å skrive. Så sa han at du, sånn, her er det bare en ting å gjøre. Her er det bare å avskilte, for denne får du ikke lov å kjøre videre med. Og så sier jeg det til henne at ja, det var synd at du skulle skilte av denne nå. Ja, du skjønner, det lasset her, så er det skal til en barnecamp i Østeuropa.
Han sto med den tanga. Og det var et syn. Når den tanga ble lavere og lavere, så kikket han på meg og så sa han, ja vel, ja, dere driver med nødhjelp, ja. Jeg fortalte det da. Og da sier det at du skal få 14 dager på deg til å reparere dette, og du får lov å kjøre til Drammen. Og det var det. Så jeg kom meg hjem med Lasse da, og maten kom til Estland. Men den fineste opplevelsen nesten jeg kan fortelle om, det er en... Da blåste det opp, da kom jeg fra Sandsli, før flyplassen i Bergen. Da hadde vi spist, og det begynte å bli grått ute, og da sier de at nå må du kjøre, Gunnar, for nå blir det uvær over fjellet. Og det gjorde det. Så når jeg kom på begynnelsen av Hardangervidda, så var det full snøføyke. Og der sto jeg. Så sier jeg det at jeg har lass med nødhjelp, så jeg er i ferden og skal ha til Østeuropa. Så sier han brøytersjåføren at du, vent litt, så skal jeg ta en telefon. Ja, tenkte jeg det. Så jeg satt jo og ventet i bilen, og så kom han tilbake igjen. Du, jeg kjører og brøyter før deg over fjellet, jeg sa. Da brøyta den mann fjellet, så jeg kom over på den andre siden. Så det er håp her i landet, vet. Det er mye bra folk. Små ting som varmer så godt. Så vi som Norge er overalt og hjelper til. Gunnar Borgersen, hei. Velkommen skal du være, Gunnar. Takk skal du ha. Det er jo ikke så ofte du er på lufta. Nei. Men du er mye rundt omkring. Det er jeg. Og så er jeg jo rundt mange steder, og jeg vet jo at det er folk som aldri har sett beina sine i en kjerke. Og de forteller jo det at til meg, Gunnar, nå har jeg sett deg på TV. Ja, så er det det. Ja, ser du på Vision Norge? Ja, det er så fin musikk, og så er det noen klare taler innimellom der. Så det er hele folket ser på Vision Norge, og det er ikke bare de kristne. Nei, det er så mye positivitet ute. Alle steder du kommer, så er det så mye positive mennesker overfor Vision Norge og nødhjelp da. Og derfor så er det vel derfor jeg er her enda. Og hjelper til. Ja, da håper jeg at du bare ringer inn, eller sender inn en melding på mobilen om at du vil være med på denne innsamlingsaksjonen. Det er jo sånn da, at framfor å snakke om penger hver eneste dag, så har vi en konsentrert uke med innsamling. Og vi prøver å holde det sånn, og dere har vært veldig lojale og sluttet opp om denne nye måten, får vi si, å ha innsamling på. Men da er vi avhengige av at vi får inn like mye midler der som det vi har gjort ellers med å stå på hele måneden. Men det er jo sånn med oss, og det vil jeg tro også for dere, at dere ønsker mest mulig gode programmer. Og det bestreber vi oss på, og vi ønsker å bruke mest mulig tid og krefter på det. Ja, men vær med, enten du nå kan være med og gi inn denne gaven på 2500, eller du gir en gave på 500, 1000 kroner, og noen kan også gi enda mer. Ja, men jeg sitter altså og snakker med Trond Eriksen da, leder for Evangeliesenteret i Norge. Pinsevennenes Evangeliesenter, er det det heter, Trond? Stiftelsen Pinsevennenes Evangeliesenter, ja. Ja. Ludvig, han ville liksom ha det i en pinsesammenheng, for han har jo vokst opp i det. Mm. Så han ville ha en klar forankring for arbeidet. Ja. Ja. Men i praksis også, hvor mye samarbeid, eller hvor mye direkte arbeid er det sammen med,
pinsevennene sentralt? Jo, jeg sitter jo i lederrådet for pinsebevegelsen, som en av de som i lederskapet der. Ja. Så vi ganske tett på pinsebevegelsen. Akkurat. Og vi også da et av fellestiltakene som pinsebevegelsen har. Så vi absolutt pinsevenner, men vi har også venner med mange i ulike kirker og menigheter rundt omkring i landet, og det jo langt utover pinsebevegelsen som støtter oss, og som med å gi penger til Evangeliesenterets arbeid. Ja. Så når de skal støtte her i kveld, så blir det jo Visjon Norge, så får de heller støtte Evangeliesenter i morgen. Ja, ikke men, sant. Ja. Men vi har gode relasjoner med ulike sammenhenger. Vi var for eksempel i Bryne Frikirke her nå for bare 14 dager siden, vel? Og da det jo fullt hus der på Bryne. Ja. Og det noe vi har holdt på med nå i 7 år. Mm. Og det jo en fantastisk møteplass, hvor vi møter mye herlige rogalendinger og jærbuer og det frikirkelige, blant annet, i den sammenhengen der ute. Ja. Ja, det var kanskje Ludvig Karlsen som på en måte gikk opp en vei der, og jeg har inntrykk av at kirkene, de tok veldig gjerne imot han, og han var mye taler på fellesmøter og sånn, og at dette noe som henger ved dere. Altså, Evangeliesenteret har jo på en måte vært med på å åpne landskapet imellom også pinsebevegelsen og en del andre, og også selvfølgelig inn imot kirken. Ja. Så jeg vil si at Ludvig og Evangeliesenteret har vært en døråpner for å finne samarbeid og fellesskap på ulike nivå, som det blitt mer av i senere tid, og det vi jo veldig glad for at det er. Ja, ja. Ja, så det tror jeg at Evangeliesenteret, de er vel ansett i alle sammenhenger, og at alle ser liksom da det store samfunnsnyttige arbeid som en gjør ved å ta seg av disse som har kommet ut for rus. Ja. Mm. Ja, vi var innom denne USA-turen din. Var det mer spennende ting som skjedde der? Ja, du vet at vi kunne der sitte lenge og prate om det, Geir, så det det kanskje ikke tid til. Men jeg vil jo nevne at vi var på Dream-senteret. Vi hadde jo gleden av å ha Matthew Barnett på vårt jubileum i 2013. Og han var jo også på ledkonferansen i februar 2014 etterpå det, og har også vært i Kristiansand der etter igjen. Mm. Vi kom dit og kjørte langs denne Hollywood Highwayen, som ligger på nedsiden av der hvor Dream Centeret ligger på toppen. Mm. Og da ser du denne store gule bygningen, som da har vært et tidligere katolsk sykehus. Og når vi da kom opp bakken og svingte inn, så var det jo ikke bare dette store gule bygget, det var jo et helt kvartal med bygninger som tilhørte Dream Centeret. Og der er det jo utrolig med aktivitet og mennesker. Det er jo opp mot 700 mennesker som er i aktivitet og som bor på området, og det drives jo mobilt helsearbeid ut i ulike deler i Angeles. Det er jo matdistribusjon i forskjellige deler av Los Angeles, og man har nå åpnet en avdeling for fosterbarn som da, når de fyller 18, blir rett og slett kastet ut hjemme, for da får man ikke betalt for dem lenger, og da er de voksne, og så blir de gående gatelangs. Nå skulle de begynne med en avdeling for krigsveteraner, og de har jo en avdeling for trafficking-offere. Og selvfølgelig så har de også en stor rehabiliteringsavdeling for separat kvinner og menn, og de har SFO, som vi vil kalle det i Norge, da, med tilbud til unger i nærheten, og de inntar jo hele kvartalet, hvor de rydder og maler og steller og ordner opp, og hvor disse som er i de områdene, etter det begynner selv å ta tak i ting. Så i det distriktet som heter Rampart, som Dream Center ligger i, så har jo
i løpet av disse 20 årene kriminaliteten sunket med over 80%. Og det sier litt grann om hvilken innvirkning Dreamsenteret har hatt på regionen. Og så har de jo bibelskole, og de har en bataljon med frivillige som kommer, og vi møtte jo svenske og norske bibelskoleelever der, og mange er der borte og hjelper til å få en livsopplevelse, en livsforvandlende opplevelse der borte. Og der også er det jo på gaver og fundraising og alt foregår, og de må ha 4,8 millioner i måneden for å få dette til å gå rundt, og det er helt utrolig hva de får ut av disse pengene. Ja. Så var vi Angeles Tempel i menigheten som ligger 20 minutter unna å gå, og der ble jeg trekt opp på plattformen av Tommy Barnett, faren til Matthew, og måtte fortelle litt om evangeliesenteret i Norge til stor jubel fra forsamlingen på flere tusen på amerikansk vis. Da. Ja. Så de er jo rause og romslige i Amerika. Og veldig serviceinstilt og høflige mennesker. Og de er på å si, kanskje spesielt åpne for nordmenn også der, mange steder i USA i alle fall. Ja, de synes det er flott, vet du, med nordmenn. Ja, du har mye på hjertet, Trond. Vi klarer ikke å komme inn om alt, men jeg vet ikke om, har du fått med deg det at det var litt mediestorm rundt Visjon Norge nå forrige uke? Det var litt dette med, som gikk på dette med innsamling da, om det vi ble anklaget for at vi kanskje sa at en kunne kjøpe seg velsignelse. Selvsagt mener vi ikke det, men det kunne kanskje bli misforstått. Men ja, hva tenker du? Nei, jeg vet ikke. Vi har jo på en måte holdt oss litt lavt i forhold til det, og tenker at redaksjonen her i Visjon Norge må på en måte stå for det som de vil ha ut på skjermen. Så jeg tenker at det er ulike måter å kommunisere ting på, og ting kan bli feilaktig oppfattet, og det kan være ting som selvfølgelig kan dras helt ut over i en annen sammenheng. Men vi genuint er jo glad for at TV Visjon Norge finnes, en 24/7-TV i Norge, og vil jo ha sendingene fra Evangeliesenteret, vår virksomhet, på kanalen, og synes det bare blir litt trist og leit når ting på en måte topper seg litt i media. Det er vel ingen som synes det er noe særlig hyggelig, men til sjuende og sist så tror jeg på en måte at man kommer godt ut av det til sjuende og sist likevel. Det er vel den tilbakemeldingen vi egentlig har fått, at de synes at vi har fått rydda bra opp, og nå fikk vi også Bayo tilbake her, sånn at han da får anledning til å gjøre det tydelig hva han egentlig mente, i den grad han da har blitt misforstått. Det som er gledelig da, er jo det at Bayo, han har den profetiske gaven, og vi ser at det er mange som blir velsignet gjennom blant annet kunnskapsord som han gir ut da. Og det er jo, jeg må jo si at det er jo litt, det er litt morsomt, det er kanskje ikke helt rett ordet, men liksom, det ser ut som Gud har behag i og på å si gjøre mange spesielle ting når det gjelder akkurat dette med våre penger. Og blant annet så når Bayo var her, han var her i høst, så hadde han et ord da, og hvor han sier til meg da i en liten pause hvor det gikk noe musikk, så sier han, og jeg kjenner så veldig sterkt at det er en som skal gi en million kroner. Og da liksom rygget jeg litt tilbake da, det var noe å ta veldig i liksom. Men så tenkte jeg at ja, men altså Bayo, han, jeg vet at han er en mann som bringer fram bare det som han får fra Herren. Og så jeg tolker han jo da, og så forteller han da at jo, denne mannen, han skulle borre i bakken, i grunnen, og så skulle han da få opp noe som han da skulle kunne omsette og gjøre en stor forretning med. Og hadde også da nå et ord om at det var ting i familien som Gud ville ordne
og med deg å få i orden. Og da sendte denne mannen inn en melding på fem minutter før vi gikk av lufta, og sa at ja, jeg kjenner meg sånn igjen i det som Bayo har sagt. Så dette var absolutt til meg. Og jeg har tenkt på dette å gi en million til Visjon Norge. Så jeg ringte han opp igjen senere og hadde en hyggelig prat, og hvor han fortalte da at dette det var riktig. De hadde nemlig funnet et stort grunnvannsbasseng på hans eiendom. Og de var allerede i ferd med å få kontrakter da, og bygge opp en forretning rundt dette. Så det er liksom det vi har sett, at Bayo han er ganske så treffsikker. Og det er fantastisk med Gud. Han bryr seg om også det som har med økonomi å gjøre. Og han ønsker å velsigne alle som setter sin lit til han, og som da på å si følger de lover som han har satt inn med dette med tiende, med offer, med hellige gaver. Så det er fint å se. Så nå er vi veldig spent på hvordan det går. Vi skal få rapport fra Kålsenteret nå, men jeg bare benytter anledningen å takke deg, Trond Eriksen, da, for at du kom her. Dere må ha Guds velsignelse videre i alt arbeidet som Evangeliesenteret står for, og så står vi fortsatt sammen også i dette med TV-en. Det gjør vi. Ja, da er vi klare her i studio. Og her så sitter jeg sammen med Frank Søgaard. Hjertelig velkommen, Frank. Takk for det, Geir. Takk for det. Ja, og da skal du få lov å presentere deg selv og si noe om hva du driver på med. Ja, det er jo ikke så greit å presentere seg selv. Jeg heter jo Frank Søgaard og er pastor i Den frie evangeliske forsamling i Oslo, i Møllergaten 4. Mm. Og gift. Og traff kona mi tidlig, har 4 barn og 18 barnebarn, og selvfølgelig 4 svigerbarn. Og det er det jeg kan si sånn sett. Ja, men da høres det ut som du på å si har nok å holde tak i, for å si det sånn. Ja, men i alle fall den menigheten da, som du er pastor for i Oslo, altså i Møllergata 40, ja. Det er en, egentlig en sånn tradisjonsrik menighet, er det ikke det? Jo, så absolutt. Den er jo i år 127 år gammel. Og det er jo faktisk den eldste pinserettede menigheten i Oslo og Skandinavia for øvrig. Mm. Faktisk. Og den er jo blitt veldig internasjonal etter hvert. Ja vel. Jeg har tidlig innsett at Oslo og menighetene i Oslo må åpne dørene mer for nye nordmenn. Mm. Jeg kaller dem ikke innvandrere, men nye nordmenn. Mm. Og vi har vært så heldige at vi har fått særdeles mange bra nye nordmenn, også iblant lederskap i menigheten. Akkurat. Vi har jo faktisk, i lederskapet så har vi jo faktisk en fra Ecuador, en fra Ghana, en fra Rwanda, en fra Bangladesh, og en som er norsk og iransk, det vil si persisk vil han helst omtale det som. Så vi har fått et veldig fint forhold på selve bredden i lederskapet, som gjør at det er lettere for oss kanskje enn en del andre menigheter å møte nye nordmenn. Ja. Fordi de vi har i lederskapet er så godt integrert i det norske forholdet allerede. Ja, men da hadde det jo vært en viss prosess i menigheten da, for dette var på å si en tradisjonsrik menighet som i stor grad bestod vel av eldre mennesker, kanskje. Ja da. Så det har vært en viss omlegging som har skjedd da, men det har gått bra. Ja, vi kan nok si det, men jeg forstår jo de som er eldre i menigheten, som kanskje har litt vanskelig for å møte den nye tiden. Mm. Jeg mener, i Oslo sentrum, ifølge Statistisk sentralbyrå, så er det jo 54,3% nye nordmenn. I Oslo som sådan, så er det 27%. Og det tilsier at vi må forstå at Oslo er annerledes. Mm. Menigheten er, ja, en tradisjonell
fri evangelisk menighet. Mm. Men samtidig så har vi vært veldig åpne for nye ting som Gud gjør i vår tid. Mm. Og jeg er jo i en alder da jeg elsker det tradisjonelle. Akkurat. Og det bestående, mm. det forutsigbare. Men jeg koser meg skikkelig godt når disse nye nordmennene slipper seg løs med den praksis som de har fra sine hjemland. Ja. Så dette er noe vi må innordne oss i Norge i dag, og særlig i Oslo kanskje. Mm. Ja, og på hvilken måte er det at en særlig da har måttet være villig til å kanskje å gjøre ting litt annerledes? Altså, vi har en veldig stor utfordring i det her med språket. Mitt mål for menigheten i Oslo er spansktalene på tirsdag, norsktalene på onsdag. Så har vi musikkøvelser på torsdag og engelsktalene på fredag. Og søndag ønsker vi tradisjonsrikt søndagsmøte på norsk, men der er vi nødt for å møte utfordringen på en litt annen måte. Foreløpig, før vi har fått et skikkelig system med hensyn til tolke med øretelefoner og videre på seg, så tolker vi mye fra engelsk til norsk i våre møter. Vi har greid å få kjørt sammen nye sangforhold med tradisjonelle, og bytter litt på disse tingene når det gjelder søndagene. Ja, hva er det særlig av nye ting som disse nye nordmennene bringer med seg da? De har en annen måte å slippe seg løs på i menigheten. Det kan komme litt jalling ifra afrikanere. Det kan være litt dans ifra en del andre, som selvfølgelig er i norske menigheter også, men nå til påske eksempelvis, så har ungdommen trent for å danse til påskebudskapet. Og dette er noe som er fremmed for en eldre, fri evangelisk menighet. Så har du en sangstil som bryter litt med det tradisjonelle, og selvfølgelig er det det i mange menigheter i dag. Den er påvirket av Hillsong fra Livets Ord i Uppsala og disse forholdene. Men allikevel så er det litt annerledes, særlig når du tenker på asiatere og når du tenker på sydamerikanere. Det er en helt annen spirituell legning som disse har. Ja, og dette med bønn da, de har også en litt annen bønneform, har de ikke det? Å ja, kjære deg om de har. Altså, jeg må vel innrømme at det jeg har sett rundt i Norge, så er bønnelivet dessverre i svært mange menigheter borte. Eller veldig redusert. Og intensiteten i bønn som disse nye nordmenn har, den er oppsiktsvekkende. Vi har jo også leid ut lokaliteter oppover etasjene til eritreiske og andre menigheter fra Afrika. Jaha. Også en brasiliansk pinsemenighet. Og de har en helt annen måte å møte bønn på. Det skjer under høye rop og intense bønnenetter og sånn, så enkelte naboer kan føle seg litt forstyrret. Men Gud er i hvert fall ikke forstyrret av det. Han tror jeg elsker det her. Så vi må nok myke oss opp litt, vi nordmenn. Ja, nei, men da er det på å si utfordringer der. Men ja, men du står oppe i mange ting, og jeg vet at du har vært engasjert også litt i det politiske arbeidet, og du er en mann med dine meningers mot, og ja, du liker å skrive. Ja, da, jeg liker å skrive, og jeg liker å si hva jeg mener. Og det er vel etter de 52 årene som jeg nå har på nakken som forkynner, så er det jo klart at du har fått fram noe i deg selv som gjør at du er sikker på deg selv og dine meninger. Ja. Nå i den senere tiden så har jeg lansert noe i Oslo, i menigheten, vil si sagt ved flere tilfeller, at veldig mange mennesker sier jeg tror på Bibelen fra perm til perm. Men de har ikke lest Bibelen fra perm til perm. Nei. Og slike mennesker er det veldig vanskelig å samtale med om når det gjelder åndelige ting. Og jeg har aldri vært redd for å si hva jeg mener og tatt konsekvensen av det. Noen vil vel kanskje oppleve at jeg er litt sånn kverulerende på enkelte områder, men jeg liker det for å få fram noe nytt og få folk til å våkne. Ja, skjønner. Ja da. Ja. Ja, så, men da, ja, du skriver på å si
Ja, hvor ja. Det kommer til uttrykk da? Jeg har jo skrivet en par bøker, og har noen bøker også som ligger klare for året. Mm-hmm. Og så har jeg engasjert meg litt på oppfordring også i å skrive i Norge i dag. Ja, en avis som jeg er veldig glad i. Mm. Kona er ikke så veldig begeistret om jeg tar den avisa først, for jeg pleier å rive ut de sidene som jeg vil ta vare på. Ja vel. Og kona vil ikke at det skjer før henne har lest avisa. Skjønner. Så jeg har et veldig arkiv med hensyn til fine ting som har stått i avisen opp gjennom året. Ja. Ja, Frank, da er det ganske snart en pause her hos oss. Så da håper jeg det at du kanskje finne frem kaffen eller teen, eller ta det noe å bite i. I alle fall så blir det en liten pause nå, men da er det fint om du også ringer inn og lar oss få høre fra deg 32 21 13 13, eller du sender en SMS til 2030, og kodeordet er visjon. Gud velsigne deg. Jeg heter Anniken Johansen, er 65 år, bor i Mjøndalen og går på Visjon Norge sin bibelskole. Moren og faren min gifta seg ikke, og den mann som hun gifta seg med ville ikke ha meg. Jeg ble adoptert som 2,5 år gammel til et eldre ektepar ute i skogen. Jeg følte meg annerledes bestandig, egentlig. Jeg ble mobba fordi de visste hvem den ordentlige moren og faren min var. Da. Og det var jo lausunget, som det het. Pappa drakk, og så dette var veldig vondt. Så jeg fikk en sånn sårhet inni meg. Sånn sår i sjelen som jeg skjønte siden at jeg hadde fått, som jeg måtte jobbe meg ut av. Stemoren min var kristen. Det at hun hørte på radio og TV med gudstjenester og sånn, det regner jeg med har festet seg. Fordi jeg var veldig glad i Gud og Jesus og bibelhistorie og sånn på skolen. Hvis jeg ble syk og sånn, så ba jeg til Gud uten at noen hadde bedt meg om det, liksom. Jeg hadde en sånn følelse inni meg, sånn gudsfølelse. Jeg ville bli frelst, ville være med på møte, ville høre Guds ord. Det var ikke noe vei. Det var liksom, jeg var lei av verden, altså. Det var så mye svik, det var så mye vondt. Men jeg har jo skjønt etterpå at vi er jo bare mennesker, da. At også kristne har jo ting å slite med. Men det er så herlig å gå med Gud. Han hjelper deg når du er på høyden og når du er i dalen. Selv om du ikke ser han når du er langt nede, så er han der. Altså han bærer deg. Og det er så deilig å vite. Jeg begynte på bibelskolen fordi jeg ville vite mer. Jeg vil anbefale andre å gå på bibelskole, fordi det er ting du har lurt på som du får svar på. Du får et løft. Og det er greit, du kan gå hjemme her og lese og be og prise Gud og sånn, men å få et løft der oppe på bibelskolen, det anbefaler alle. Det er både sosialt, og du får nytt av Guds ord hele tiden. For det, vi blir jo aldri utlært. Vi trenger jo hele tiden å bli fornyet i Guds ord, altså. Det var faktisk en prøvelse å bli døpt. Det var kamp. Jeg husker han pastoren sto og holdt rundt meg, og jeg skalv over hele meg. Noen sier vel når de blir frelst at de blir helt nye med en gang, men det har jeg veldig vanskelig for å tro på. Da må de jo ha et problemfritt liv, holdt jeg på å si, barndom og sånn.
nå i ettertid så har jeg skjønt at Gud har vært med meg hele tiden. Det er jeg helt sikker på, altså. Og det er han med alle. Det er en prosess fra du blir frelst og helt til vi skal hjem. Men det er bare herlig. Ja, det var Anniken det, som på forskjellig måte har vært med og støttet og hjulpet til her på Visjon Norge. Ja, vi er så takknemlige til hver og en av dere partnere. Vi er oss veldig bevisste at det er dere som holder oss på lufta, og som gjør at vi kan få gjort det arbeidet som vi gjør. Så Gud velsigne deg, og vi er så takknemlige for alle som er med nå under denne innsamlingsaksjonen. Så bare fortsett å ringe inn ditt bønnebegjær, og du som kan være med og gi en gave. Ja, jeg sitter her og snakker med Frank Søgaard, som er pastor for denne menigheten inne i Oslo, i Møllergata 40, og som etter hvert, da forstår jeg, har blitt en internasjonal menighet. Så det blir spennende å følge med dere videre der, Frank. Men jeg må liksom bare få høre med deg nå, om du har fått med deg det at det var litt blest rundt Visjon Norge nå her for en uke siden. Og da kom vi i media, og da var det liksom veldig mye som kom opp der. Men utgangspunktet var jo dette med vår venn Bayo, som noen hadde forstått, var med og på en måte lova at hvis du ga en gave sånn og sånn, så ville Gud komme med sin helbredelse eller med sin velsignelse. Det var jo slett ikke det Bayo, det er slett ikke det han har sagt, men sånn har det tydeligvis blitt oppfattet for noen da. Hva skal vi tenke om det, Frank? Ja, vi skal vel ikke bare tenke om det, vi skal vel også si litt om det. Også i det offentlige rom, fordi det har jo fått en bredde som jeg synes er litt unødvendig. Vi har jo opplevet nå i de senere tiårene en veldig forskyvning i dette med givertjeneste. Vi husker jo alle hvordan Åge Samuelsen samlet inn i sin tid, hvordan Arle Edvardsen samlet inn i sin tid, og hvordan tingene har vært diskutert opp gjennom årene. Og det er jo soleklart at Visjon Norge som sådan ser jo jeg på som en menighet i dag for veldig mange mennesker som ikke kommer til Guds hus. Og da er det jo rimelig at Visjon Norge også får gleden av å ta imot beløp, som enhver menighet får i dag. Hvis man vil misforstå noe fra myndighetene sin side og journalister som gaper etter forhold å kunne hekte seg på og si noe om, så er det ikke vanskelig å finne noe negativt. Men jeg reagerer når jeg finner på Facebook og Twitter, eksempelvis kristne som henger seg på og kritiserer Visjon Norge og innsamlingsmåten sønder og sammen, og hvor også flere kommer inn med det her, legg Visjon Norge ned, det er en skamplett for de kristne. Og så sitter de samme menneskene og ser på all den råttenskapen som finnes på de andre TV-kanalene, de statslige, og de reagerer ikke engang, sender ikke ingen et brev eller noe, og sier, dette vil vi ikke ha noe av. Men altså, hvis det er noe som kommer i et kristne sammenheng, så viser det hvor verslegjort hele samfunnet er blitt med måten å tenke på, handle på og være opptatt av saker og ting. Hva han enn sa, jeg hørte ikke programmet når han sa det, men jeg har fått gjengitt litt, og så har jeg følt med litt grann, så jeg har skjønt hva det dreide seg om gjennom aviser og videre. Og jeg reagerer egentlig ikke så mye på det, for Bibelen har et prinsipp, det er å så, og det er å høste. Og jeg vil jo si, jeg unner Visjon Norge å få mye penger, selv om jeg også ønsker at menighetene som er etablerte også skal få det ifra sine medlemmer som de ønsker. Men hvis man glemmer som en kristen at Bibelen har et prinsipp om å så og høste, så er det veldig lett å hekte seg på ting. At man kan være uheldig med å si en ting som kan misforstås, selv om man ikke mener det, så synes jeg at kristne aviser som griper tak i dette, viser sin uverdighet ved at de hekter seg på det her. Nå er jo dette noen måneder siden, forstod jeg, en par måneder eller sånn. Ja, det var jo i januar da. Riktig. Og da, når man så lenge etterpå hekter seg opp på dette, så virker det på meg som avisen har lite å skrive om. Men fra en annen side sett, så er det jo et prinsipp
som vi vokste opp med. Hvis avisene skriver om deg, så sørg for at de skriver riktig navn. Mm. Slik at du får litt reklame ved siden av. Yeah. Og det er klart at Visjon Norge, når de kom også på statskanalen, så er det klart at folk fikk øye opp for, oi, det er jo en kristen TV-kanal. Mm. Så jeg mener, jeg synes det er et storm i et vannglass av mennesker som er mer opptatt på å henge ut Visjon Norge enn å tenke på saken. Yeah. Tenk på hvor mange som er blitt frelst. Tenk på mange som er blitt helbredet. Mm. Tenk på mange som sitter ensomme hjemme i hjemmene sine, aldri kommer ut, og som opplever en rikdom ved å sitte og kunne se på skjermen. Mm. Og jeg mener, kommer et feil ord her eller der, eller noe som misforstås, la det ligge. Mm. Før det ikke ut i det offentlige rom, men la oss være sammen om at evangeliet forkynnes. Mm. Og mange av disse menneskene burde lese Filippenserbrevet 1. Ja, hva der står. Som omfatter det forhold at Paulus var glad for alle som forkynte evangeliet, selv om det var for vinningsskyld. For om mulig vinne noen for Kristus. Ja. Og så avslutter han med i det kapitlet, for meg er livet Kristus og døden en vinning, men dersom det å leve i kjødet gir meg frukt av min gjerning, så vet jeg liksom hva jeg vil velge. Jeg vil være her for dere sin skyld. Mm. Og Visjon Norge er her for det norske folk sin skyld. Mm. Og jeg tror at bastionen eller festningen til Visjon Norge er såpass sterk at slike slag som kommer mot Visjon Norge i denne saken, det preller av. Ja. Det er for mye positivt som skjer. Ja, og da er det jo flott da når vi hørte da fra en professor i kommunikasjon om at Visjon Norge hadde kommet veldig godt ut av dette møtet, var jo spesielt Jan Hanvold da, det møtet som han hadde hatt da med media, at det var egentlig sånn det skulle gjøres. Så det har vi bare notert oss. Det hørtes bra ut. For meg så er det liksom også bare en stadfestelse på Guds godhet og nåde, hvordan han har hørt våre bønner, hvordan han må på å si hjelpe oss i denne situasjonen. Men Geir, du har en annen sak også i dette forholdet. Altså, Jan går ut på en ærlig måte på det å samle inn midler. Så kommer det også andre forkynnere som kommer inn med det her. Men når vi tenker på hvordan myndighetene legaliserer tjuveri for menneskene, så vi sitter i dag og betaler noe så utrolig til myndighetene. Ta for eksempel bare en sånn sak som eiendomsskatten, der hvor mennesker jobber seg opp og får noen midler som de legger inn i et hus. Og så legaliserer myndighetene en kriminell handling ved at de stjeler pengene fra dem en gang til. Og en annen ting, når kone og jeg var i Amerika nå, så sitter vi der og reiser til Florida. Vi skulle ned der en tur med sønnen vår som bor i Amerika og så videre. Og han betalte litt over en krone for literen av bensin, og her betalte vi samtidig 15,5 kroner. Ja. Og da kan du spørre, hvor forsvinner pengene våre? Mm. De pengene der, selv om man ikke kan sidestille disse tingene, så legaliseres det noe i Norge som sosialismen har brakt så mye negativt ned over oss på, så pengene våre bare forsvinner. Mm. Og en sånn liten sak, som jeg vil kalle det, som man ser her på TV-en, hva tenker vi egentlig? Mm. Det er jo bare et ert slag i forhold til de kanonkulene vi opplever fra myndighetene eller økonomien vår. Mm. Ja. Ja, og så vet jeg også det, Frank, at du følger med i det som skjer på kristenfronten, og da er det jo dette med at den katolske kirke på si har blitt mer synlig også i mediebildet, og at det virker som den kanskje da har fått et oppsving. Og ja, det er sikkert noe positivt med det som skjer der. Vi tror at mennesker kan møte Gud også i den katolske kirke, og dette med katolikker som blir døpt i den hellige ånd og satt i brand. Men hva tenker du om på en måte da en del av det som skjer der i forhold til den katolske kirke? Altså, jeg er veldig lei meg når jeg ser den utviklingen som har vært i de senere årene. Vi hadde jo en situasjon for mange år siden med Arild Edvardsen og katolikker som da liksom ble legalisert på ulike måter. Det der glei en del over, og nå
ved de tingene som har skjedd, så opplever jeg veldig ofte å møte mennesker som omtrent ikke har peiling på forskjell på den katolske kirke og den evangeliske virksomheten. Og det som har skjedd nå, altså jeg var veldig lei meg for at jeg ikke kom til Oslo symposium nå i år, fordi jeg måtte til Stockholm, så jeg måtte gi avbud på den innmeldingen jeg hadde der. Men jeg synes nok at det har blitt en rip i lakken på Oslo symposium på grunn av at de ga denne prisen til Ulf Ekman. Selv om vi skal skille litt grann på tingene, så var det et veldig feil tidspunkt å gjøre det på. I tillegg så opplever vi at en av våre nærmeste samarbeidspartnere på det evangeliske området henter inn en nær katolsk forkynner til pinsevennenes sommerstevne. Jeg synes det er sånne stunt som er så unødvendig, for vi vil ikke stå for den katolske læren, vi som er evangeliske. Nei. Vi står ikke for helgendyrkelse, vi står ikke for mariadyrkelse, vi står ikke for avlat, vi står ikke for skjærsilden, vi står ikke for at paven er Guds nærmeste hånd på denne jord. Det er noe fundamentalt galt. Samtidig er det selvfølgelig mange frelste mennesker innom de katolske retningene, for det er jo flere retninger av de også. Ja. Men hovedkirken som sånn, selvfølgelig er det mange som er levende kristne, men systemet, det tilhører ikke det evangeliske forholdet. Luther skilte seg ifra det, og hvorfor skal vi nå begynne å fri til hverandre? Vi bør holde klare evangeliske toner i vår forkynnelse, og være klar over at vi kan ikke dra i fremmed spann med utro. Ja. Vi kan ikke det. Ja, vi står med deg i det. Ja, vi ønsker å ha kontakt med seerne hele veien, også under programmene. Så det er veldig bra at dere ringer inn og kommer med litt ros og ris. Og ja, nå var det du som fikk en hilsen her, Frank Søgaard. Ja, det var jo litt festlig det her. Ja. Det ble dyttet en lapp i handa mi her fra en i Ytre Enebakk som hadde en innringer som sier at han syns det Frank Søgaard sa var veldig bra. Så jeg har jo noen fans der ute da, sikkert. Ja, det er litt hyggelig med sånne ting. Og det er jo klart, både den organisasjonen jeg tilhører, de frie evangeliske forsamlingene i Norge og menigheten i M4 i Oslo, vi ønsker å stå for en veldig klar og radikale linje i forhold til evangeliet. Ja, og hva legger du i det? Og jeg legger det i at det virker på meg som om mange steder så er det slutt å forkynne dette med synd og nåde, om himmel og helvete, om lys og mørke og tap og vinning, altså disse ytterpolene. Man vil mer snakke om at du verden så god Gud er, og Gud er kjærlighet. Og, ja, dette vet vi jo. Men altså, vi har ofte nå opplevet de senere årene at vi mister brodden i evangeliet. Bare kom til Jesus og si en bønn etter meg, så går alt sammen bra. Men Bibelen forteller om syndenød, den forteller om total kapitulasjon innenfor Gud. Den forteller om at vi må erkjenne våre synd for å oppleve nåden. Ja. Altså, dette er en ting som henger veldig ihop. Og jeg, i mange år så reiste jeg som sangevangelist rundt i Norge, i yngre dager, og i utlandet, Sverige særlig. Og da hadde vi vekkelseskampanjer, og vi opplevde at veldig mange mennesker ble frelst, nettopp fordi vi forkynte et klart evangelium med hensyn til de tingene jeg nå nettopp nevnte. Og dette er noe som jeg har bitt meg merke til at Visjon Norge også står for. Ja. Og vi må vinne tilbake både Oslo som by, hovedstaden og landet vårt for evangeliet. Ja. Og da må vi være klare i forkynnelsen om at det er synd og nåde, tap og vinning, død og liv og himmel og helvete. Er det en himmel, så er det selvfølgelig et helvete. Er det et helvete, så er det selvfølgelig en himmel. Så vi må bli klarere i forkynnelsen, så vi kan oppleve enten under møten mennesker vi forkynner, eller i ettermøter, at mennesker roper til Gud om nåde og sier, jeg vil bli frelst. Ja. Det er for mange som liksom bare driver med i dag, og det er ikke riktig. Ja. Nei, det var en som sa det her forleden, at det snart er det bare på Visjon Norge, at du hører det at det er to utganger da. Det er både frelse, og det er fortapelse. Ja. Og de vedkommende var også veldig glad for at
at vi var en tydelig røst i, i denne tiden. Men da har de ikke vært hjem før, for der er vi klare på det her. Ja. Og vi vet jo for eksempel nå i påskehøytiden, så tømmes Oslo stort sett for mennesker, i hvert fall yngre, som vil ha gårde på hytter og alt mulig. Og da er det vel unnt å få seg litt ferie. Men vi har valgt i år å øke møtene. I fjor så hadde vi første påskedag bare. Unnskyld, andre påskedag. Men i år har vi langfredagen, første påskedag og annen påskedag. Fordi selv om det er mange som drar ut fra Oslo, så er det noen som har veldig behov for å komme sammen. Og for oss betyr det ingenting om vi sitter der med 300 mennesker som lokalet tar, eller om vi sitter med 5 stykker. For vi ønsker å forkynne for de menneskene som er der, så de i sitt nærmiljø kan utvirke at det blir nåde og velsignelse for det plasset og det området de har satt av Herren. Ja, ja, når du nevner, du nevner påskebudskapet, ja, er det noe spesielt som... som du på å si gjerne tar frem der, og som du opplever der. Ja, vi har en fin broder i menigheten. Han er inngiftet, han heter Alf Ottestad. Og han skal tale på Palmesøndagen, fordi jeg vet at da taler han om dagens tekst, for han er en ekte lutheraner. Og jeg har stor glede av å sitte og høre på han. Og det er jo soleklart at langfredagen har sitt budskap, men seieren ved at Jesus sto opp fra de døde. Jeg skal tale første påskedag, og den har jeg både jobbet med og bedt veldig mye over, fordi det er noe fantastisk med at Jesus sto virkelig opp av de døde. Han ble ikke vekk til livet som en blomst som ligger i dvale en vinter, og så kommer den opp på, ikke sant? Men han ble oppstanden fra de døde. Han var i avgrunnen og tok nøklene til døden og dødsriket, avvæpnet makter og myndigheter. Og min forkynnelse vil gå på at mens kan hende Satan triumferte og tenkte, nå har jeg tatt virkelig brodden av Guds sønn, så plutselig sto Jesus der og tok nøklene til døden og dødsriket og sto opp fra de døde. Vis deg som seierherre. Hebreerbrevet forkynner at Gud godkjente frelsesverket ved at han lot sin sønn stå opp fra de døde. Og dette er vår påskeforkynnelse. Jesus vant over synden, dommen og døden. Og i den seierstillingen står vi i dag. Det er vårt budskap. Ja, ja, men da må jeg bare takke deg så mye, Frank Søgaard, for at du kom her. Og ja, vi får bare si riktig god påske til deg og til, til menigheten og Guds velsignelse videre i alt arbeidet. Hjertelig takk, Gud signe dere igjen.